Satellin har radio. Vi den som verkar selen. Adventskalender på Santrita Radio. La våre liv forenes og omdannes sammen med den hellige familie på vei til Betlehem. Hver dag, helt frem til juledagen, vil dere få høre noen betraktninger som vi håper kan hjelpe dere på den lange veien til Jesus barnet, som vi alle vandrer. Men det skjer ikke noe i våre liv om ikke det vi ønsker, søker og forstår gjennom troen, forenes med Gud i bønn slik at Helligånden får virke i oss. Santrita Radio ønsker med dette alle dere lyttere en velsignet adventstid. I dag åpner vi luke 4 i Santrita Radios adventskalender. Jesu mor går med oss. Ikke bare gikk hun den lange veien til Betlehem sammen med Josef og det ufødte Jesusbarnet. Hun går med oss også i dag. Og hvor skal hun lede oss? I dag fortsetter vi med siste del av den vesle teksten om barmhjertighetens mor, forberedt av nonnene i Totus Tuus i Tromsø. I encyklikan Dives in Misericordia legger den hellige Johannes Paul den andre frem tre forklaringer på hvorfor Maria er barmhjertighetens mor. Med det første, hun har selv fått barmhjertighet i overflod. Med den andre, hun tok del i åpenbaringen av Guds barmhjertighet. Og den tredje er at hun fortsetter å utøve barmhjertighetens misjon. For den tredje, på grunn av sin deltakelse i Kristi liv og kors, ble Maria kalt på en spesiell måte for å føre menneskene nærmere den kjærligheten som Kristus kom for å åpenbare. Maria var til stede når apostlene, samlet i bønn, ventet på den hellige ånds komme. Hun var til stede i kirkens hjerte da den begynte sin misjon, og hun fortsetter denne misjonen fra sin plass i himmelen. Hennes åndelige moderskap bevirker nådens gave for kirkens lemmer til alle tider. Med all sin velvilje, moderlige kjærlighet, drar hun oss nærmere Faderens barmhjertige hjerte. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, kom med ditt rike, skje din vilje, som i himmelen, så på jorden. Gi oss i dag vår daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. Amen. Hill deg, Maria, full av nåde. Herren er med deg. Velsignet er du iblant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som det var i opphavet, så nå og alltid, og i all evighet. Amen. Å Jesus, ved din guddommelige barndom,
skjenk meg den nåde jeg nå ber deg om. Hvis det etter din vilje og til min sanne gode, se ikke på min uverdighet, men på min tro, og vis meg din uendelige barmhjertighet. Å Gud, du som har utvalgt din enbårne sønn til frelser for menneskeheten, og som ønsket at han skulle kalles Jesus, gi at vi en dag kan se ham ansikt til ansikt i himmelen, ham, hvis hellige navn, vi ærer på jorden. Amen.